Det er noen som mener at mennesker født med blanke ark, og at vi alle verdensborgere. Det bare et spørsmål om å innse denne opplagte kjensgjerning. At mennesker trives best i grupper, i familie, storfamilie, klan, etnisk gruppe, fotballklubb og foreninger og tilslutninger av ulike slag. Det bare et spørsmål om menneskelig umodenhet. Vi kan alle være verdensborgere hvis vi vil, hvis vi blir opplyste nok. Og alle som opplyste nok skjønner jo at det eneste fornuftige da fri innvandring og utvandring. Dette tankesettet, som av noen påberoper seg å være liberalt, andre sosialt, i realiteten totalitært, fordi det bygger på en likhetsforutsetning i tankegang, en slags verdensborgertankegang, som, hvis den skulle kunne realiseres, måtte forutsette at det eksisterte en global ensrettingsmekanisme som hadde som hovedoppgave å indoktrinere alle mennesker til å bli verdensborgere, som alle tenkte likt, og for hvem den ene globale landsbyen er like god som den andre hvis det arbeid av folk. Det totalitære tankesettet har mange forkledninger, kommunisme, fascisme, islamisme og den ekstreme liberalismen, der arbeidskraft en vare som enklest å kjøpe og selge hvis den programmert til ikke å ha noen tilhørighet. Det nok langt fram til at menneskeheten tenker likt, og takk for det. For hvis vi gjorde det, ville vi alle måtte hjernevaskes i en globaliseringsanstalt der alle ble opplært til å bli liketenkende verdensborger. Det globale folkhemmet, det globale gjøkeredet. Og hvem skulle beslutte innholdet i pensum? En passende jobb for Jagland. Med litt global tenkning kan det norske hus sikkert omformes til verdenshuset.